Neste innleder, det Liv Elin Thorheim. Hun professor i vårt nyeste universitet, Oslo MET. Og også leder for Nasjonalt råd for ernæring, som underlagt Helsedirektoratet. Og skal gi råd og bidra til å styrke arbeidet med kosthold, ernæring og helse i befolkningen og i helsetjenestene. Så da skal du fortelle litt om et spennende arbeid dere har gjort, og kanskje besvare noen av de spørsmålene som Anders stilte innledningsvis. Vær så god. Ja, takk for det. Tusen takk for at jeg får komme hit i dag og fortelle om rapporten Bærekraftig kosthold, vurdering av de norske kostrådene i et bærekraftperspektiv. Den er å finne på nettsida vår, ernæringsrådet.no. Og det er veldig kjekt å være her i dag. Dere har samlet folk fra forskjellige sektorer, og det er en del folk som kanskje ikke så ofte møtes og snakkes. Det er ikke så ofte jeg møter. Jeg snakker mest med helsefolk. Det er veldig fint å møte folk fra landbrukssida også, fordi som det ble sagt her, så det forbrukeren velger å spise, det er det som blir produsert, så vi må begynne å snakke mer sammen. Og vi har også hørt at verden står overfor enorme klimautfordringer, og Norge har forpliktet seg til å redusere klimagassutslippene, så vi mener at det er behov for å gi kostråd som veileder forbrukeren i hva som er både bærekraftig, klimavennlig og sunt kosthold. Og kostråd, ja, jeg kan komme tilbake til det. Vi satte derfor ned en arbeidsgruppe i Nasjonalt råd for ernæring, som var ledet av Nina Øverby. Vi ser resten av gruppa der, det er meg selv. Audun Kårseth fra NIBIO, Kari Hege Mortensen fra Nordland fylkeskommune, og Helle Margrethe Meltzer fra Folkehelseinstituttet. Og rapporten, den ser sånn ut. Den lanserte vi på et seminar om kosthold og bærekraft i Oslo i november i fjor. Og formålet med rapporten, det var å vurdere dagens norske kostråd i et bærekraftperspektiv. Men i det arbeidet så tok vi også hensyn til de særnorske produksjonsbetingelsene som vi har, som har vært borte tidligere. Det er veldig lite av Norge som er dyrkbart. Og også at det er et politisk mål å opprettholde og helst øke norsk selvbergingsgrad. Ja. Og kostråd, det høres kanskje litt sånn sært og rart ut. Og ja, skal vi gi råd til befolkningen? Ja, vi skal gi råd til befolkningen, men kostrådene, statens kostråd, er også førende for mange andre sektorer, andre ting. For eksempel så har jo helseministeren inngått en intensjonsavtale med dagligvareindustrien, og da er for at de skal legge om handelen og fremme sunnere kosthold, og da er det kostrådene som er rettesnora for det. Sånn at kostråd kan brukes til så mangt, det er ikke kun for å informere forbrukeren. Og til nå så har kostråd vært basert på, altså anbefalingen om hva folk skal spise, det har vært basert på sammenhengen mellom kosthold og helse. Hva sier forskningen er sunt å spise? Og Ernæringsrådet utgav en stor rapport i 2011, som var viktig for de kostrådene, og det er også et nordisk samarbeid. Og samtidig så er det flere og flere land som tar med bærekrafthensyn i kostrådene sine. Og det tenkte vi at nå var på tide at Norge også begynte å gjøre det. Så vi har tatt utgangspunkt i de 12 kostrådene som gjelder i dag, og vi har ikke kunnet gjort en sånn systematisk litteratursøk, for det er veldig omfattende, men vi har basert oss på omfattende sentrale rapporter og oversiktsartikler, og sett på forskning som er gjort som er relevant for norske forhold. Og her er de 12 kostrådene, og det er riktig nok 11 kostråd, for det siste rådet går på å være fysisk aktiv. Og siden jeg har litt lite tid, så kan jeg ikke gå grundig gjennom hvert kostråd, men jeg gjør sånn og sier at det første rådet er vi enige, og det er på en måte samleråd, spis variert og så videre. Det blir mer utdypet i de andre rådene. Ha god balanse mellom hvor mye energi du får i deg gjennom mat og drikke, og hvor mye du får bruke gjennom aktivitet. Det sier vi også er et bærekraftig råd, fordi rett og slett
overinntak er også et overforbruk av ressurser. Hvis vi spiser så mye vi har behov for, så unngår vi å legge på oss, og vi unngår å bruke og spise mer enn det kroppen er bestemt for. Spis minst 5 porsjoner grønnsaker, frukt og bær hver dag, det er det kostrådene sier i dag. Og det har vi vurdert sånn at større andel belgvekst av frukt, bær og grønnsaker i kostholdet gir et lavere karbonfotavtrykk. Vi ønsker også at det skal, også fra et selvbergingsperspektiv, så bør det produseres mer av den type varer i Norge, så vi ønsker økt inntak og økt produksjon i Norge. Og det henger sammen med det som ble sagt tidligere her. Men vi mener at 7 om dagen vil være enda bedre enn 5 om dagen, både for helsen og klima. Går du an å spørre deg om noe? Ja. Hva betyr en porsjon? En porsjon er 100 gram. Ja. Så man bør spise 500 gram frukt og bær og grønnsaker per dag. Det er et veldig godt spørsmål. Det er litt lite tid til å gå i dybden her. Men vi foreslår å endre det rådet til 7 om dagen. Spis minst 7 porsjoner frukt, grønnsaker og bær om dagen. Det skal sies at nordmenn spiser utrolig lite frukt, bær og grønnsaker. Vi ligger liksom veldig langt nede i europeisk sammenheng. Så det er veldig få som oppnår målet om 5 om dagen, sånn som det er i dag. Så vi må gjøre noe med etterspørsel. Så 7 om dagen blir 700 gram om dagen. Ja. Det er lettere å skjønne. Ja. For det er kvantifisert. Ja, det kan du være enig i. Ok. Ja, og så neste, spis grove kornprodukter hver dag. Det sier vi også er en tråd med bærekraftsprinsippene. Korn har mindre klimagassutslipp enn en animalske produkt. Spis fisk til middag 2-3 ganger i uken. Da vet vi jo at det er en del utfordringer knyttet til produksjon av all slags animalske produkt. Og fisk, altså vi har både villfisk og oppdrettsfisk, og det er forskjellige utfordringer knyttet til de to. Når det gjelder villfisk, så har vi stort sett bærekraftige bestander. Det er noen som ligger sånn litt sånn på vippen, men norske myndigheter er et foregangsland når det gjelder å regulere og ha en god fiskeriforvaltning. Og det finnes et miljømerke for sertifisering av villfisk som folk flest ikke kjenner til. Men det kan man bruke mer. Når det gjelder oppdrettslaks, er det som er veldig mye skriveri om, det er utfordringer i forhold til rømming, lakselus. Vi importerer mye soya, som jeg nevnte tidligere. Og det finnes et merke for, som kan veilede forbrukeren i at her er det fiskebruk som er i tråd med miljøen sin. Så det vi sier da er at rådet om inntak av fisk og sjømat er godt helsemessig begrunnet, og det er også, altså det er sunt å spise fisk, så for all del spis fisk, og det er også gunstig fra et bærekraftssynspunkt. Det er mer bærekraftig med fisk og sjømat, det er mer klimavennlig med fisk og sjømat enn med kjøtt. Men vi ønsker at myndighetene, ja, der har jeg. Ja, det bør komme fra oppdrettsanlegg som driftes bærekraftig og fra bærekraftige fiskestammer, og vi mener at myndighetene bør gjøre det enklere for forbrukeren å velge den type fisk og sjømat gjennom kvalitetssikre og merkeordninger av informasjon. Så myndighetene må komme på banen og spille på lag, og ikke si at alt er i orden. Og så den store elefanten i rommet. Velg magert kjøtt og magre kjøttprodukter. Begrens mengden bearbeidet kjøtt og rødt kjøtt. Det er sånn kostrådet om kjøtt er per i dag. Det er anbefalt å velge magre kjøttprodukt når man spiser kjøtt, for å unngå å få i seg for mye mettafett. Og det er anbefalt å begrense inntak av bearbeidet kjøtt og rødt kjøtt til under 500 gram per uke. Fordi det øker risiko for kreft og så videre, tarmkreft. Og hvis vi ser på bærekraftsperspektivet, det forrige var jo kun ut fra helseperspektiv,
Og hvis vi ser på bærekraftsperspektivet, så det jo også i tråd med det. Reduksjon av animalske produkt og økning av vegetabilia gir positiv både helse og miljøgevinst. Men så har vi jo hørt litt om det tidligere, at kjøttproduksjon, det flere sider ved denne saken. Vi sier det at kjøttproduksjon basert på drøvtyggere kan være gunstig for bevaring av biologisk mangfold og andre økosystemtjenester. Og det viktig for en god utnyttelse av norske arealressurser, fordi vi et gressland, og for å kunne få noe mat ut av det gresset, så trenger vi dyr som kan omgjøre det til kjøtt. Så, og det også, har også stor betydning for norsk bosettingsmønster, ressursutnytting og så videre. Vi vil jo ha bønder i Norge som produserer mat. Men samtidig så er det en skårer det dårlig på flere miljøindikatorer, særlig karbonfotavtrykk. Og vi mener absolutt at det virker rimelig å konkludere med at rådet om å redusere det totale kjøttinntaket, både hvitt og rødt, vil være bærekraftig. Og av rødt kjøtt så bør vi unngå kjøtt fra ammekuproduksjon, og det var jo det Anders Bjartne snakket om helt først, at vi har færre melkekyr, melkekua, hvis vi spiser den, så utnytter vi det at den går og produserer metan og så videre og spiser soya. Vi utnytter det på en bedre måte. Ammekuproduksjon, det mer klimauvennlig. Så hvis vi kan redusere inntaket av kjøtt, basere kjøttinntaket på melkekyr, som i stor grad spiser gress, så tror vi at det vil være bedre. Jeg skal bare... Er det ingen vurderinger på å skulle introdusere bærekraftsmerking på kjøtt, slik som du nettopp har sagt at man bør introdusere på fisk? Eller er det bare rett og slett at kjøttproduksjon er ikke bærekraftig, derfor trenger det ikke bærekraftsmerking? Det kan godt være at det kan være en idé å introdusere bærekraftsmerking på kjøtt. Jeg ingen ekspert på det, så jeg håper noen andre her kan ta opp den tråden etterpå. Ja, la magre meieriprodukt være en del av daglig kostholdet. Det også så lenge det ses i sammenheng med kjøttproduksjon og grass-fed syr og sånn, så er meieriprodukt viktig kilde til næringsstoff. Nå må jeg skynde meg. Jeg skal bare si ingenting om resten her. Jeg skal bare si en ting om sukker, så det å spise masse junkfood, få i seg masse energi uten noe næringsstoff, det ikke bærekraftig. Så det kan vi også tenke på. Vann som tørstedrikk, vær fysisk aktiv. Det stor grad av samsvar mellom kostrådene og bærekraftaspekter. Sies noe om det her. Og det vi sier da, apropos spørsmål om merking av kjøtt, det her er bare begynnelse. Vi har på en måte begynt å pirke borti det her, og vi har bedt Helsedirektoratet om å vurdere mengdeangivelser på fruktbær og grønt, kjøttinntak og fisk i et bærekraftperspektiv, men følge opp det arbeidet her med andre etater, og det her er jo en liten gruppe som har gjort det her. Det trengs å trekke inn ja, folk fra landbrukssektoren, fra forskjellige forskningsmiljøer og så videre. Så les rapporten, og takk for meg.